One winner, four losers. Okay, let's do this. Ladies and gentlemen, welcome to the Radiator Springs Grand Prix. And boy, it's going to be a humdinger of a race, too. Check out them fancy racing outfits. Yep, we got some familiar faces and some new guys, too. I say, lovely day to rip it up on a small town track, eh? And of course, we got my best. Hell yeah, yo. Radiator Springs' most famous race car, Mr. Lightning McQueen. So let's get this show on the road. Cock no. Eric. Flakas. Så, välkommen tillbaka till Cars the Video Game Season 2. Jeg fullførte ikke story mode den forrige gang, fordi jeg ga opp på livet den perioden der nå vi tilbake igjen. Og jeg vil prøve å få noen verdensrekorder på en av disse banene, liksom hvor fort jeg klarer det. Jeg så at en rekord var 41 sekunder, så jeg bare prøver å klare det nå. Jeg vet ikke om jeg god nok til å gjøre det, men jeg bare prøver. Kom igjen. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ok, 41 sekunder og 51 millisekund. That's not bad at all. Skrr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 
Har... Og der! A minute of your time, Mr. McQueen. Ok, da han her sitt løp. Why, hello there. You're the esteemed American racer, Lightning McQueen, correct? Okay. Splendid! How fortunate! Splendid! I am the excursion. Was that English? British, my dear boy. We've hopped across the pond to give you Yanks 1-4, eh? What about you guys? We have also come for a challenge. All right then, welcome. The more the merrier. The more the merrier. Epic Games! Noen andre orange enn framfor meg. Ok, lyden fortsatt ødelagt, sa han. Jeg tror han kan vinne over meg. Hva slags bullshit det er. Hopp. Hopp. En ting jeg har lyst til å gjøre i denne serien er å ha sånn... race challenger, liksom kjøre hele løp. Et helt race baklengs og sånn. Sånne challenger hadde vært gøy, fordi det... Jeg har egentlig allerede spilt gjennom story mode igjen. Og på den forrige biler-serien, men nå... tenkte vi kan gjøre litt masse random shit imens. Skrra! Hadde! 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 Kjeffet! You see me rolling. They hate it. Nå er det på å ta meg igjen. Nå kan ikke vi holde på med sånt tøle. By the way, nå spiller jeg på kontroll fordi jeg fikk til det endelig. Det var en bug, så jeg tror jeg fiksa noe. Jeg trodde den aldri skulle bli fiksa, fordi jeg trodde ikke noen jobbet på dette spillet enda, men den ble fiksa i hvert fall. Selv i solbane, traktorvelting! Nå kan vi faktisk gjøre traktorvelting siden jeg spiller på kontroll, og da er ikke det... Hei der! Tenkte vi kan gjøre det nå, fordi vi gjorde det, jeg gjorde det forrige... forrige serieting. Hei, Bill! Godt å se deg! Oh, you like that? You like that, don't you?
ok, traktorvelting. Psst, Mater. What happened? Somebody called the police. Oh, hey, buddy. Come on, let's go tractor tipping. Wait a minute, you want to go tractor tipping? Please, I thought you was a scared. Me? Frank huh? Tractors? No, was scared of just Frank. Knocker. Nah, Frank's a big guy. Move slow. Well, I've seen him move pretty fast. He moves left, I'll fake to the right. He cuts to the right, I shoot to the left. Well, all right then, smart. But all strapped, Lena. What if he comes straight at us? Easy. We run. This is gonna be fun. I know, Mater. I know. Ok, vel traktor. Akse 3. Kjøreknappen er Y. Nei, f***. Der, yes. Det er litt awkward uten musikk, men det er sånn skikkelig sneaky musikk akkurat nå. Jeg tror jeg har lagt inn. Så jeg pleier å være en pro i dette, da i back in the days. Så jeg lurer på hvor... enkelt de siste levela blir. Om jeg ikke husker feil, er det en bak steinen her? Yes. Ok, ja, her nede var den, ja. Jeg husker fortsatt selv om det er sånn 5 år siden sist. Jeg kunne ikke dyrt. Da, ha, ha, ha. Calm down, man. It wasn't that fun, but... okay. Level 2. Skal vi se her nå. A diddly did! Slutt å le, Bill! Bare, please, slutt! Ingenting morsomt skjer! Du bare plutselig le! Tut! Å nei, Frank kommer din av veien. Jeg er støkk. Jeg er støkk. Flaks at Frank er blind. Jeg sa første level er egentlig ingenting vanskelig, men... oh, faen! Typisk at jeg sier det med en gang jeg heller på fuck. What the? Der, ja. Ok, en liten luring igjen. Der borte, ja, vet du. Og... tjuuuut!